Hei, jeg heter Anette, og velkommen til Gyllendal. I dag så skal dere få høre om en av våre bokserier for barn, nemlig Lese Sel. De bøkene her, de passer veldig godt for deg som lærer å lese akkurat nå. For de har bare bittelitt skrift på hver side, og så har de kjempefine bilder. Og nå har det kommet to helt nye bøker i serien, nemlig Sara på slalom og Sove over. Sara på slalom handler om Sara. Det er vinter, og det har kommet masse snø. Og da kan Sara stå på slalom, og hun er superrask i bakken. Men pappa er ikke like rask. Er han kanskje litt redd? Den andre boka heter Sove over. Den handler om å grueglede seg litt. Bo og Anna, de er venner, og Bo skal sove over hos Anna. Men han gruer seg litt. Og nå skal jeg lese litt fra den. Bo gruer seg. Og gleder seg. Bo skal sove over hos Anna. De skal sove på gulvet. Anna sover. Bo sover ikke. Det er natt. Får du ikke sove, Bo? Jeg kan noe smart. Jeg kan lese litt. Bo klarte det. Nå kan du sove hos meg, sier Bo. Det tør jeg ikke, sier Anna. Jeg har lært noe smart, sier Bo. Leseselbøkene er kjempefine å lese hvis du øver deg på å lese. Men det er også kjempekoselig å spørre om en voksen har lyst til å lese de sammen med deg. Lykke til!